Norge kriger bilder av Berit Nøkleby. Boken viser over 300 utvalgte bilder av Norge i krig. Bildene er ordnet kronologisk og tematisk, dekker hele Norge og illustrerer hendelsene fra Hitler planla overfallet på nyåret 1940 til det nedbrente Finnmark ble befridd høsten 1944, kapitulasjonen 8. mai. Og kong Haakons triumfartede hjemkomst 7. juni 1945. For å lese mer om boken, klikk linken under.